Godt nyttår. I dag var det ufattelig vrient å gå, for det er veldig kaldt, og det er is overalt. Og så er det grus oppå isen som bare sklir. Veldig kølete, og det er jo helt umulig å fikle med kamera da når du må holde vogna godt fast og ikke skli og tryne og alt mulig. I dag vil jeg kalle det en liten special edition. Vi har vært så heldige og til og med fått tilkjørt noen linser fra Knut Nes, han som driver emtb.no. Sjekk ut den kanalen dere, der er det mye tøft. Jeg har lånt meg blant annet denne Tamron-linsa vi prøver i dag. Nå må jeg se jeg jukse litt. Den heter Tamron 17-70 mm f2.8 DI3A VC RXD. VC er jo da Tamron sin videostabiliseringsbetegnelse, og RXD er fokussystemet deres. Kjenner jo ikke denne linsa i det hele tatt, har ikke brukt den, aldri tatt på den før. Så vi er nødt til å gjøre det litt annerledes denne gangen. Og nå er vi på 17 mm, og det er jo ganske så fin vedloggingsavstand det. Så vi prøver oss på litt grundigere test nå, og ser på masse bilder vi tar med Tamron-linsa vi har fått låne. Det er speilblankt, jeg må passe på å ikke knuse denne i bakken da, for den er ikke min. Å fy faen, se her da. Shit. Fy faen. Håpløst dette. Dette blir vrient. Dette blir vanskelig. En ting man i hvert fall ser forskjell på den her og Sony sin 18-105G, det er jo, som jeg nevnte i denne videoen, at 18-105G, den har intern zoom barrel, eller røret. Når du zoomer så er det ingenting som stikker ut, men på denne Tamron-linsa så er det et rør som stikker ut, så den blir lengre når du zoomer. Og når jeg har den på kroppen min, på denne klikkgreia til ryggsekken, så er jeg livredd for å liksom bøye, knekke, komme borti. Den blir jo veldig lang. Det er litt uvant, så jeg er litt sånn redd for linsa.
spesielt siden det ikke er min. Med Sony så står det øverst til høyre der hvor mange millimeter man har zoomet inn på. Det gjør det ikke på Tamron. Vi bruker vi bruker vekta vår og ser at Tamron veier inn 577 gram, 1805G, 482. Høydemessig er det lite som skiller disse to. Men ikke når Tamron er zoomet ut. Ja, vet du hva vi gjør? Vi tar med noen linser på fjellet, vi. Ta med Tamron, og vi tar med 1805G for å sammenligne litt. Skal vi se her. Ja, Høge Varde innfrir det. Voksenfries med sitron, salt, dill, toppet med lodderogn og aioli. Ok, hvis jeg nå har låst ISO 800, da må jeg ha et 25-dels sekund på 18-105 linsa. Jeg zoomer den inn til 70 millimeter, siden jeg har F4 på denne. Med samme ISO på F2.8 med Tamron 17-70 på 70 millimeter. Da kan jeg ha et 50-dels sekund. Det skal jo gi samme bilde, samme resultat. Slippery when wet. Ok, kjapt om Tamron-linsa. Fokusringen er litt motsatt i forhold til det man kan være vant med fra Sony. Det gjør ingenting, du venner deg til det. Og så vil jeg si at det er ubehagelig for meg i hvert fall med at linsa stikker ut når du zoomer. Spesielt når du går og bærer den. Den føles litt plastikk og litt sånn løs, at jeg føler at den sklir inn av seg selv, hvis du skjønner. Vi har prøvd å ta noen sammenligningsbilder med 18-105G på samme zoom range, og oppdaget at det er forskjell på for eksempel 70 mm Tamron og 70 mm Sony. Overrasket meg. Bildekvaliteten derimot, spesielt på det litt mørke bildet av det treet vi hadde på Høge Varde, jeg klarer ikke å se forskjell. Jeg har noen få ganger bomma å kunne ta et bilde fordi fokusen ikke fokuserte raskt nok på Tamron. Jeg føler Sonyen er bedre. Jeg vet ikke. Skulle jeg ha kjøpt en linse igjen, så hadde det nok blitt 18-105G. Han er enig, og det er fordi den har power zoom. Jeg vet ikke om stabiliseringen er noe vesentlig bedre, men det føles sånn. 18 kontra 17 gjør ingenting. Jeg kan vlogge med 18 nå, jeg. 105 kontra 70, absolutt bedre reach. F4 versus F2, det er en stopp imellom. Så du må
doble lukketiden. Det gjør meg heller egentlig ingenting. Selvfølgelig f2.8 kontra f4 på kveldsbilder og kveldsvideo. Ja, kanskje. Men jeg tror faktisk på grunn av størrelsen og hvor mye han veier og hvor bulky den føles, denne Tamron, så tror jeg vil ha tatt med meg 18-105G og en rask prime-linse ved siden av. Men igjen, tusen takk til Knut på emtb.no for å låne bort den linsa her. Knall! Absolutt en god linse, men det finnes alternativer.